Og velkommen så mye til det store, fantastiske gameshowet. Ta sjansen, muligheten til å vinne eller forsvinne, seire eller tape. Gameshowet, ta sjansen, applaus! Vår første deltaker her i kveld er Nikolai, og en varm applaus. Tusen takk, tusen takk, tusen takk. Ja, så Nikolai, da spør jeg deg, hva for en ta sjansen-spiller er du? Nei, er det penger du gjelder? Så tror jeg på sjansene. Du tror på sjansene! Det ser ut som en perfekt start, og vi kommer i gang med reglene. Deltakeren starter med en pott på 2000 kroner. Men disse kan man miste veldig fort. Han skal trekke lapper. Han kan trekke grønne. Han kan trekke røde lapper. Og hvis han trekker en grønn lapp, ja, da skjer ingen verdens ting. Og potten er fortsatt like høy på 2000 kroner. Men trekker deltakeren en rød lapp, ja, da taper han 1000 kroner. Men med førevarkortet, ja, da kan han ikke tape noe som helst. Men førevarkortet koster deltakeren 200 kroner. Hele spillet skal spilles i en runde. Og deltakeren skal trekke tre lapper. Og de skal trekkes samtidig. Og deltakeren kan kjøpe så mange førevarkort han bare vil. Men bare ett førevarkort skjermer deltakeren for en rød lapp. Men han kan kjøpe så mange han vil, så det går bra. Men da kommer vi i gang. Reglene forstått, Nikolai. Ja, reglene er forstått. Reglene er forstått! Det er bra, så da spør det essensielle spørsmålet. Hvor mange førevarekort vil du kjøpe? Nei, som jeg sa, så tror jeg på sjansene. Så jeg tror jeg går for å kjøpe null. Null førevarkort! Det er modig. Du tar virkelig sjansen her. Så da kommer vi i gang med lappene. Første lapp blir... Det ble en grønn lapp, og det betyr at du sitter igjen med hele potten i behold nå i første runde. Så går vi videre til neste lapp. Og det ble en rød lapp. Å nei, og uten førevarekortet så betyr det at du taper 1000 kroner. Har bare 1000 kroner igjen i potten din. Det var synd, Nikolai. Vi tar siste lapp. Hva blir det? Og det blir også en rød lapp! Og det betyr at du ikke har noe igjen i porten din og er ute av spillet. Du er ute, Nikolai. Farvel. Vi går videre til neste deltaker. Ny deltaker, ny port, nytt navn. Neste deltaker er Arne-Jan. En varm applaus. Så jeg spør også deg, Arne, hva for en ta sjansen-spiller er du? Nei, jeg liker egentlig ikke å ta sjanser. Så jeg liker å gå den sikre veien. Du liker å gå den sikre veien. Det er fantastisk med litt variasjon. Så spør også deg, hvor mange førevarekort vil du kjøpe? Nei, jeg tror faktisk jeg skal gå for å kjøpe tre førevarekort. Tre førevarekort! Er du spennende og gæren? Vet du at det koster deg 300-600 kroner? Koster det deg faktisk? Er du sikker på at du vil kjøpe hele tre førevarekort? Ja, jeg er sikker. Du er sikker på det? Da blir det tre førevarekort på deg. Og vi trekker 600 kroner fra potten din. Så må du ta bare 1400 kroner igjen. Men da setter vi i gang med lappene. Vi trekker første lapp. Og den ble grønn. Og det betyr at du egentlig ikke hadde trengt å kjøpe tre førevarekort. Men gjorde det likevel. Så går vi videre til neste lapp. Og den ble også grønn, som betyr at to av dine førevarekort var forgjeves. Forgjeves. Det var jo dumt. Eller hva tenker du, Arne? Ja, det var jo dumt, men jeg kunne jo ikke la være. Tenk om jeg trekker den røde lappen. Ja, tenk om du trekker den røde lappen. Det finner vi ut i siste runde. Og det ble en rød lapp, som betyr at det lønte seg med førevarekortet. Si meg, gratulerer så mye. Hva tenker du nå, Arne? Det var jo heldig at jeg kjøpte de før varekortet. Nei, det var heldig at du kjøpte de før varekortet. Gratulerer så mye. Og siste spørsmålet er, hva vil du bruke pengene på? Jeg vil bruke pengene på flere før varekort. Du vil bruke pengene på flere før varekort. For før varekortet lønte seg. Før varekort. For alltid før varekort til alle. Før varekort for alltid! Hei, jeg heter Håvard, og jeg kan avsløre nå at gameshowet nå er over. Jeg kan også avsløre at det egentlig ikke finnes noe gameshow som heter Ta sjansen. Og om du gjorde det, så handler det om noe helt annet.
enn 2000 kroner. Gameshowet handler egentlig bare om én ting. Det førevarekortet. Men førevarekortet heller ikke en glinsende magisk gullbillett som snurrer på skjerm som du kan ha med meg overalt. Nei, førevarekortet. Det handler om prinsippet. Det å være førevar. Mange av oss vil sikkert kunne påstå å være førevar ganske ofte. Sikkert hver dag. Men for hver gang vi kan komme og vært førevar, finnes det mange flere eksempler fra gangen vi ikke er det. Og jeg ikke her for å snakke om de gangene vi førevar, for det ikke der problemet ligger. Jeg for å snakke om de gangene vi ikke det. For det der du kan endre noe. Men tilbake igjen til dette gameshow. For hva handler dette gameshow da om hvis det ikke egentlig finnes? Jo, dette gameshow kan være hva som helst. Men akkurat nå kan vi si at det for eksempel en biltur. På denne bilturen finnes det en grønn lapp, og finnes det en rød lapp, og selvsagt også et førevarekort. Og en grønn lapp på denne bilturen, ja, det kan være at bilturen den går helt som planlagt. Vi kommer frem i god bål, ingen skader, ingen død. Alt fint. Og så en rød lapp. Den går ikke helt som planlagt. Det glatt på veien, bilen kjører rett ut i grøfta, og det her førevarekortet kommer inn. Og førevarekortet på denne bilturen, det kan være å bruke bilbeltet. Og selvsagt, førevarekortet koster, som førevarekort ofte gjør. Det koster oss dette bry vi må ta, som etter vi har satt oss inn i bilen, må vi ta på oss dette bilbeltet og sitte med det hele bilturen, som det er gnaglet i nakken, og det er ubehagelig, og det er kjempegjørende, men vi velger å gjøre det likevel. For vi vet at hvis vi trekker den røde lappen, ja, da vil det lønne seg. Og de fleste som bruker bilbeltet i en bilulykke, de overlever. Noe de kanskje ikke hadde gjort, hvis ikke. Heldigvis kjøper de fleste av oss førevarekortet på bilturer. De fleste bruker bilbeltet. Men dessverre er det mange situasjoner der vi ikke gjør det. Der vi ikke kjøper førevarekortet. Og det kan være mange grunner til. Det kan være at kanskje vi tenker at førevarekortet er for dyrt. Det koster oss for mye. Eller at vi sikkert ikke kommer til å trekke den røde lappen uansett. Så det er ikke verdt det. Og da begynner det å bli skummelt. Og for å eskalere det hele litt, la meg vise dere hva som da kan skje. Dette kan være en rød lapp. Om 20 år. Om 10 år, om 2 år. Og dette kan være en grønn. Og hvert år så må vi trekke en av de lappene. Og dere skjønner kanskje hva dette handler om. Og hva er så vårt førevarekort i denne situasjonen? Jo, politikk. Dessverre er politikk og politiske beslutninger vårt førevarekort i denne situasjonen. Og det som må til for at vi skal unngå at det røde kortet ser ut som en skogbrann. Og det koster det også. Det koster penger. Det koster vilje. Det koster aksept for endringer. Men det vil lønne seg den dagen vi trekker den røde lappen. Hver sommer så spiller vi Ta sjansen med skogene. Og alle andre brennbare steder, som hus, byer, moss, for så vidt. Men heldigvis hver sommer så har vi stort sett trukket den grønne lappen i Norge. Vi har ikke mistet en eneste by i en bybrann siden andre verdenskrig, heldigvis. Men for hver sommer vi trekker denne grønne lappen, og da er det litt mer sannsynlig at vi trekker en rød lapp neste sommer. Sånn som det her så det ut. For 5 måneder siden i USA. De trakk den røde lappen. Det samme gjorde Kanada, Australia, Russland og Spania og en rekke andre steder. Og det er ingenting som kan fortelle oss at ikke Norge er neste for tur. Eller at ikke det kommer til å være mange flere steder neste år. Det kan vi nesten være helt sikre på. Og for å unngå at disse røde lappene kommer med katastrofer for å snu hele dette bildet, at det stadig blir mer sannsynlig, ja, da må vi alle kjøpe førevarekortet. Hele verden må bidra. Og det starter i folket. For hvis vi alle bare kunne hatt den samme tankegangen i politikken, i hverdagen, som vi har på bilturen, ja, da tror jeg verden hadde vært et langt bedre sted, og vi kunne utrette det aller, aller meste. Heldigvis handler ikke førevarekortet kun om politikk. Det handler om alle situasjoner der det står mellom en grønn og en rød lapp. Flaks eller uflaks. Og felles for alle disse situasjonene er at vi kan legge ned en liten innsats for å unngå å tape så mye på det røde lappen. Så hvor er det jeg vil med det her? Jo, jeg vil vise dere den enkle verdien i det å være førevar. Den enkle verdien og det at det alltid lønner seg å kjøpe førevarekort, og at det alltid lønner seg å gå den sikre veien. Så jeg vil gi dere førevarekortet. Og da mener jeg fortsatt ikke som denne snurrende gullbilletten som jeg kan ha med meg overalt. Jeg mener som en tanke. Jeg vil gi dere førevarekortet som en tanke som vi kan ta med oss og ta fram hver gang vi kommer i en situasjon der det står mellom en grønn og en rød lapp. Flaks eller uflaks. Så jeg gir dere førevarekortet. Og husk det, og bruk det. For når vi trekker den røde lappen, da
er det for sent.